Hei så folkens, da skal jeg vise dere hvordan jeg gjør flettekrøllene mine, som jeg har på veldig mange antrekkene mine. Da begynner jeg først å børste håret mitt med en naturbørste. Så bruker jeg Heat Protect, som er fra Sios. Den anbefaler jeg, den er veldig god. Sånn. Så bare fletter jeg, da deler jeg håret inn med en sånn kam. Da deler jeg her. Så deler jeg det håret her i to. Så fletter jeg det håret her. Så setter jeg bare en hårstrikk nederst. Så fletter jeg det håret som er ved siden av. Så begynner jeg bare å bruke den lettetang. La den gli gjennom håret sakte. Viktig å ikke la den være på håret for lenge på samme sted. Men alt håret skal bli veldig glovarmt, helt gjennomvarmt. Jeg bare la de bli helt iskalde, altså da mener jeg helt kalde, de skal ikke være varme i det hele tatt, før jeg tar de ut. Så da kan jeg bare flette og gjøre resten av håret imens. Sånn, da kan jeg ta ut de to første flettene. Og jeg vet jeg ser veldig kul ut og smart ut med de flettene i nå. Nått. Man trenger egentlig ikke å flette noe flere enn 6 fletter. Synes jeg da. Da blir det sånn her tekstur. Så ses vi om noen sekunder, så kan jeg vise dere hvordan resten av håret ser ut. Så blir jeg til slutt da. Da sprayer jeg med hårspray. Det er veldig viktig så det ikke går ut. Den her bruker jeg fra Proffs. Jeg liker ikke å bruke så mye hårspray, men et lite lag er greit. Håper jeg dere har lært noe. Hvis det er noe dere lurer på, spør meg på bloggen min, stina.blog.no. Jeg svarer ikke på YouTube-kommentarer. Husk å abonner på kanalen min her på YouTube, for her legger jeg ut videoene før jeg legger det på bloggen min. Så snakkes vi. Ha det bra!